Hei, og velkommen til brukermanual for Google Docs. I del 1 skal vi vise hvordan man oppretter et dokument, hvordan du kan dele dokumentet med andre, og på hvilke måter dette skal gjøres. For å opprette et dokument er det først nødvendig å opprette en bruker på Google. Gå deretter inn på www.docs.google.com. Når du har kommet inn på siden, så kan du starte et dokument. Inne på dokumentet har du også tilgang til å gi det et navn. Dette gjør du oppe i venstre hjørne. Når du deretter har skrevet en titel, kan du gå videre og fylle ut tekst i dokumentet. Hvis du ønsker å dele dokumentet med noen andre, klikker du oppe i høyre hjørne. Her får man muligheten til å lage en link som du kan dele med andre. Alternativene her er å gi andre tilgang ved å redigere dokumentet, kommentere dokumentet, eller kun få tilgang til å se det. Når du trykker kopier linken, kan denne brukes til å sendes videre til de du ønsker å dele dokumentet med. Et annet alternativ er å skrive inn e-postadressen til de du ønsker å dele dokumentet med. Her kan man også velge mellom ulike alternativer. Man kan også legge til en kommentar til mottakeren, slik at de forstår hvilket dokument det omhandler. Deretter klikker man på Send. Vedkommende kan nå komme inn i dokumentet via linken den har mottatt. Oppe i høyre hjørne ser man nå at det er en annen person i dokumentet. Her står det en N, som er første bokstav i navnet på den du har delt dokumentet med. Videre kan man også få opp bilder av personen hvis brukeren har registrert seg med profilbilde. Den andre deltakeren kan nå også skrive i dokumentet. Med indikatoren kan man også få opp navnet på brukeren og se hvor den befinner seg i dokumentet. Dette er nyttig hvis det er flere personer enn 2 i dokumentet. Dette var avslutningen på leksjon 1. Ønsker du å se mer om kommentering? Følg med videre på leksjon 2.